Som fylkesråd for samferdsel og miljø i Troms, så jeg glad for å kunne si at jeg representerer et parti som opptatt av at vi skal bygge hele landet. Et parti som opptatt av samferdsel fordi at det helt grunnleggende for utvikling av samfunnet. Det handler om å legge til rette for den verdiskapningen vi skal ha. Det handler om å legge til rette for bo- og arbeidsmarkedet. Det handler om hvordan samfunnet vårt skal fungere. Den blå-blå regjeringen på mange områder det ene etter det andre opptatt av at sentralisering svaret. Flere og flere lurer på hva var spørsmålet. Dagens politikk handler om sentralisering av kapital, makt og bosetting. Vi opptatt av desentralisering av makt, kapital og bosetting. Vi skal være den klippen det blå-blå sentraliseringsprosjektet grunnstøtter på. Vi vil bygge hele landet. Et lite bilde. I Troms så det 3000 kilometer fylkesvei. Det 1500 kilometer riksvei. Det flott alt som skjer på riksveiene i Norge, som et resultat av det den rødgrønne regjeringen med våre samferdselsminister i spissen startet. Men vedlikeholdsetterslepet på fylkesveiene i Norge formidabelt. Mellom 45 og 74 milliarder, jamfør kartleggingen i 2013. I Troms 6-8 milliarder. Det blir ikke bedre av at vi nå har fått endring i inntektssystemet for fylkeskommunene, som gjør at distriktsfylker som Troms taper. For våres del 80 millioner i 2018. Jeg har et samferdsbudsjett på drift og vedlikehold på 443. Hvis jeg får gjerne 20%, så er det noe som skjer, for å si det diplomatisk. Sjømateksporten i fjor nådde nye høyder, 70 milliarder. Og da er det jeg skal si, det slaktes ikke en fisk langs riksveiene i Troms. Alle går over fylkesveier. Det hjelper ikke. For Fremskrittspartiet sier at de satser så mye på riksveier hvis du ikke kan kjøre på en fylkesvei. Det må vi gjøre noe med. Derfor har vi en berettigelse. Derfor kan vi si at vi representerer fremtidens samferdselspolitikk. Fordi at vi satser på hele landet. Det må vises i NTP i statsbudsjettet. Våres politikk svaret. Dagens regjering sin politikk definitivt ikke svaret. Vi vet at sjømattransport og alle andre transport går over riksvei og fylkesvei. Det vet dessverre ikke Solsvik Olsen. Takk. Da det Gunn Iversen, Stokke nummer 220, deretter nummer 96, Gerd Eli Berge.